Hi, hi, alle samen. Welkommen til Hansmans Hage. Hippiastrum, som ofte kaller vi amaryllis, kan såes fra frø. Ni planter pleier å ta minst 4, oftest 5 år fra såing til blomstring. Hvordan kan frøene sås? Du kan velge mellom 3 måter. Den første at frøene sås en porøs jordblanding. Bland jord med perlit. Legg frø oppå vann og dekk frøene med 1 cm. Dekk med plastfolie for drivhuseffekt. Den andre måten at du legger frøene i vann. Sett frøene i et glass og hell vann til midten av glasset. Den tredje måten planterull. La frøene spire der. Uansett hvilken metode du velger, bør frøene holdes fuktige og plasseres varmt minst 21 grader. Litt om min erfaring. De frøene som spiret først var i planterullen. Små røtter kom 6 dager etter såing. Etter 8 dager vises de i glasset. På den 10. dag har jeg 8 frø med liten rot i planterull og 6 stykker i glasset. De som sådd i jorden trenger selvfølgelig lengre tid før spirene kommer. Jeg vil ikke grave i jorden nå for å sjekke. Som regel spirer frø innen 1 måned. Jeg synes alle måter virker bra. Nå venter jeg på de første bladene. Følg meg, så viser jeg deg hvordan det går med frøene videre. Lykke til, og vi ses! Ha det bra!